Sjekk hva som har kommet til Norge. Her sitter vi i den splitter nye Volkswagen ID5 GTX. Her får du sporty utseende i familieinnpakning, 209 hester og 4-hjulstrekk til en frapris på 500 000 kroner. Det er ikke verst. Men hva er det vi har bak her? Dette her er splitter nye Tesla Model Y. Den har nå fått større hjul, større bremser, og ikke minst gigantiske 534 hester. Den her, dette er saker. Koster riktignok 600 000 kroner, men han er verdt hver krone. Det er bare så vidt jeg ser deg i speilet, Arve. Sliter du litt, eller? Ja, jeg har mer enn nok med å prøve å henge på. Jeg må innrømme det, altså. Men du, skulle vi tatt en drag race, eller? Det blir rått party, men ja, vi får prøve da. Vi tar 0 til 80 til 0 igjen, vi, på go-kartbanen her i Kongsberg. Den er ikke lang nok til 0 til 100, tror jeg. I hvert fall ikke for deg. Det her blir en hard nøtt. Den bilen her gjør 0 til 100 på 6,3 sekunder og har toppfart på 180. Ja, jeg tror den skal få slite litt mot Teslaen, ja. Den her er 200 kilo lettere. Det er kanskje litt av grunnen til at den klarer 0 til 100 på utrolig 3,7 sekunder. Rimelig uhørt for en familiebil. Klar, ferdig, gå! Bare drar av gårde med en gang! Helt sjanseløst. Der har vi 80. Det er jo himmel av forskjell på de to bilene. Så dere hvordan han dro av gårde, eller? Wow! Jeg innrømmer det, det var rått party. Det var utklassing, ja. Jeg hadde ikke sjans. Jeg tror faktisk du sto stille før jeg nådde 80. Det så nesten sånn ut, og her er det jo 20 meter forskjell omtrent på den korte strekka. Men du, når vi først er her, skal vi kjenne litt på hvordan bilene er, eller? På en trang liten go-kartbane? Vi må jo nesten det når vi først er her. Dette her er jo det nærmeste man kan komme i go-kart, og hva passer vel bedre enn å kjøre på en go-kartbane da? Det første man legger merke til her er jo den styringen som er så utrolig tight og veldig responsiv. Den har jo en helt utrolig turn-in, og den bilen her er jo ganske tung, selv om den er lett i elbilsammenheng. Den veier jo egentlig 2 tonn da. Men både pedal og rattrespons er helt sjokkerende tight her, altså. Og når du da har 534 hester å rutte med også, så hjelper jo det. Sitter jo 21-tommere på denne her standard. 255 foran og 275 bak. De får jo mer enn nok å bryne seg på, men han biter seg fast og krenger lite. Jeg ble helt sjokket over hvor bra denne bilen er. Nå er vel ikke Volkswagen ID5 GTX bygd for å kjøre på bane først og fremst. Dette her skal jo være en familiefrakter og en komfortabel bil, men den modellen vi kjører her har faktisk dynamisk chassis-kontroll, og det vil si at du kan stille inn understell i hele 15 forskjellige fasthetsgrader. Og sånn som vi kjører nå på bane, så kjører vi jo selvfølgelig i sport, og da alt strammet opp maks. I tillegg så har bilen 21-tommers hjul, med breie dekk, 255-40 bak og 235-45 foran. Og det gjør at den bilen faktisk klarer seg ganske bra på banen, altså. Syns det. Kjører vi på en go-kartbane, så der er det jo veldig krappe svinger. Du merker jo det på den bilen her, at når du begynner å presse den, så henger den ikke helt med. Han legger seg over, og det krenger fælt, altså. Selv med de svære hjula og dempere på det aller fasteste. Model Y er jo ikke bare grom på banen, han er jo gigasvær også. Tesla oppgir jo ikke noe bagasjeromstørrelse, men han til sammen har 1900 liter. Og nå har han jo fått hatthylle også, en av de merkeligste jeg har sett for øvrig. Men
Vi får jo plass til litt grann her da, hvis vi tar ut tilleggsgulvet som ligger i bilen. Selv om når vi tar ut de her, så det god plass egentlig rundt overalt. Kan du ta en titt nedi her. Den her jo til å brette ut. Og da har man et lite ekstra rom her, og så har man et gigasvært rom her, og så har du 2 knapper. Så setet som går ned 40-60, det bare forsvinner ned. Det jo helt genialt. Model Y har bare 2 Isofix-fester, men du får jo plass til begge setene baki. Kjempegod plass, og 28 cm mellom setene. Da det faktisk plass til en liten unge her. Så det en annen ting også. Den her kan du jo bare putte foran. Her det jo egentlig plass til veldig mye mer. Hva det du får plass til da? Ja, vi får se da. ID5 GTX har jo i teorien et mindre bagasjerom enn Teslaen. Vi har 549 liter til rådighet når vi tar ut det øverste gulvet. I motsetning til Model Y så har ikke Volkswagen ID5 automatisk nedlegg av baksetteryggene. Det må du inn i bilen for å gjøre. Det en 40-60 delt løsning med skiluke i midten. Perfekt for norske forhold. Og Volkswagen skal jo også ha skryt da, for at de tar sikkerheten på alvor, for her det faktisk et ordentlig lastenett. Det god plass i baksettene i ID5, 0 problem å få plass til et bakover ved et sete, 2 Isofix-fester bak, ett foran, og ca. 25 cm imellom. Da ser vi hva vi får plass til. Det blir spennende. Ja, det blir spennende. Begynner med den store. Ser skummelt ut. Får vi snike inn en sånn her da. Ja, 345 liter med bagasje har vi lastet inn nå. Vi ser om luka går igjen da. Hjelper den litt, eller? Shit. Mer enn Y-en. En familiebil her, skal vi se hvordan plassen inne. Her har vi Rune også, jo. Yes, ja, det god plass her. Ja, her sitter jeg godt bak setet i min egen førerposisjon. Jeg 1,80 og har veldig god plass her. Grei plass i midten. Vi har egen klimasone, 2 USB-C-ladepunkter og en liten her med 2 koppholdere. Ja. God plass under tak og til en liten mobilholder. Kan sitte lenge her, Rune. Ja. Kan vi sjekke Teslaen, eller? Huff. Dørhåndtaket liker jeg egentlig ikke, altså. Men sjekk det her, Arve. Får jo nesten plass til hele beinet under stolen. Og det verste det gjør du som passasjer også. Veldig god plass her, det ikke det? Det var veldig stor forskjell. God plass under skjepene her. Og så vi jo nesten i Notre Dame inni her. Det jo så sinnssykt god plass. Og så kan du jo justere seteryggene i flere trinn her også, så du kan virkelig slappe av bakover. Her det ikke noe klimasone, men du har 2 USB-C, og så det jo varme i alle 3 setene her da. Da 5%, klar for en liten ladeduell, eller? Ja, jeg har 3%. Se om det noe fart på. Passer bra, da? Ja. Da var jeg ferdig. Da brukte jeg 35,5 minutter fra 5 til 80%. Da startet jeg med å måtte dele en lade med en annen, så den lada bare på 150 i begynnelsen, men så dalet han ganske mye fra rett før 40%, så da gikk det ganske sakte. Men jeg vinner jo mot ID5-en da. Ja, det står her ennå, ja. Da stikker jeg, ja. Ha det. Ha det. Yes, da var vi ferdig. Det tok drøyt 37 minutter å lade opp bilen her til 80%. Det som overrasket litt var at i den utgaven her sånn skal den bilen her lade raskere. Den skal kunne ta imot 135 kW. Det som skjedde da vi plugget her sånn, var at den ganske snart føyk opp og lå på helt opp i 180 kW. Frem til det dabba litt da den rundet 20%. Men i hvert fall, den bilen her sånn overpresterer på hurtiglading. Det ingen tvil om.
Y-Performance har sportsunderstell og NE20-tommere, men faktum er at den bilen her er ikke noe mer ukomfortabel enn vanlig Model Y. Når det er sagt, så er Model Y egentlig en litt tight og veldig sporty bil for de aller fleste. Han slipper gjennom en del støy i understell, fordi det er ganske hardt og kontant, og hvis man ikke er veldig fan av direkte styring og veldig direkte pedal når du har så mye effekt, så er det kanskje ikke bilen for deg, eller du må i hvert fall venne deg litt til den. En annen ting som jeg sliter litt med den bilen her, hvis du er vant til å bruke cruise-kontroll ofte, så er den veldig dårlig. Jeg hadde 3 nødbremsinger inne i en eneste tunnel, så du må stadig være på vakt med den bilen. Da blir det ikke veldig slitsomt. Ellers, liker man å sitte høyt, så er jo det her en god bil for deg. Han har gode seter, men mangler blant annet uttrekk på seteputa. Støynivået er nok også noe høyere her enn i Volkswagen ID.5. Det er moro å kjøre på bane, for all del, men det er jo ingen som gjør det med sånne biler som det er sånn. Dette her er familiebiler som er laget for helt andre ting. Og ID.5, den kommer virkelig til sin rett ute på landeveien. Dette er en veldig komfortabel bil, klasseledende vil mange si, når det kommer til komfort. Den er støysvak og har veldig, veldig gode seter. 12-veis elektrisk justerbare seter. Cruise-kontrollen i den bilen her også er veldig bra. Ta hensyn til trafikk foran, den stopper opp ved veikryss, holder bilen midt i veien. Den må selvfølgelig holde i rattet, men den tar styringen selv. Det er ganske imponerende faktisk. Det er nesten selvkjørende. Ja, Arve, dette her ble jo ganske mye mer spennende enn vi hadde trodd. Jeg synes bilene var mer like enn faktisk da vi startet i dag. Jeg må jo si det at ID.5 GTX er en veldig trivelig bil. Lett å bli glad i. Den er veldig komfortabel å kjøre. Den har veldig god plass, både til folk og bagasje, og den lader oppsiktsvekkende raskt. Men spørsmålet er jo egentlig, hvem av dem ville du valgt? Altså, jeg er veldig happy med ID.5. Jeg kunne fint hatt den i daglig, men hvis jeg måtte velge, så hadde jeg valgt Tesla Model Y Performance hver gang. Det er ikke noe tvil om. Den har alt det som er bra med denne bilen her, i tillegg til den vanvittige effekten og kjøreglede som overgår det aller, aller meste. Så det er vanskelig å finne en bedre totalpakke i dag enn Tesla Model Y, synes jeg. Ja, men da er vi egentlig enige. Vi er veldig enige. Da stikker vi.